Det neste foredraget denne natt har jeg kalt Hitlers mening. Jeg husker ikke helt hva jeg mente da jeg skrev denne titlen, om det var meningen med Hitler eller Hitler. Ja, det var nok det. Det kan jo ikke ha vært Hitler sin mening. Men det er jo det samme, egentlig, som tenker seg. Jo, Hitlers mening er Hitlers mening. Poenget med Hitler er Hitlers aktivitet og aspirasjoner. Ja, poenget med Hitler. Hva var poenget med Hitler? Har Hitler og gammelnazistene noensinne tapt noen krig? Er den tiden forbi når vi gjør heilhilsen? Nei. Jeg kan svare nei på alt. Adolf Hitler har aldri tapt noen krig. Gammelnazistene har aldri tapt noen krig. La dette være klart. Krigen ble ikke tapt. Ingen kapitulerte av dem som hadde fullmakt til å kapitulere på vegne av Tyskland. Det var noen funksjonærer og yrkesmilitære som skrev under den såkalte totale kapitulasjonen. Det som skjedde var at slaget ble ført videre på det oversanselige plan, eller om man vil hinsides. Ilden ble ført videre, uvitende, faktisk, av tre norske menn. Den første som bar ilden var Aksel Sandemose. Han tok sin død av det, av å bære ilden. Jens Bjørneboe var den andre som bar ilden. Han tok ikke sin død av å bære ilden, for han var ilden livet, men han tok sin død av samfunnet han levde i, og dets jøde gjennom trukkethet. Den tredje nordmann som bærer denne ilden er meg, og jeg kommer sannsynligvis, etter det jeg har forstått, så kommer jeg til å bringe denne ilden fram til en situasjon, holdt jeg på å si, eller en fase der hvor det hele rullerer og går i verdensomspennende sammenheng. Det er ikke en mann lenger som bærer dette. Det er ikke en mann som fremfører dette. Og jeg vet om det. Jeg visste ikke om det tidligere. Da jeg overtok ilden i 1976, jeg visste ikke om det med en gang, men jeg fant det fort ut. Jeg fant det meget fort ut, ja. Det var dette som var meningen. Hitlers mening.
Hitler lever i alle oss livets barn. Hitler lever i oss livets barn på lignende måte som Jesus lever i oss livets barn. Men når man snakker om Jesus, så var Jesus tydelig schizofren. Han var så schizofren at han faktisk brøt verdens lover. Adolf Hitler var ikke tilsvarende schizofren. Adolf Hitler uttalte riktig nok om selvmord: et lite sekund, så er det hele over. Jeg kan ikke forstå at noen kan frykte det. I tillegg så har jeg en svær nervelidelse. Men man skal si nesten slik, man kan si det nesten slik, at sinnssykdommen til oss bærere av illen, av det evige livs frø, har vært avtagende. Jesus er uten sammenligning den mest sinnssyke, den galeste. Og jeg ser på meg selv som en av de minst gale. Jens Bjørn var jo temmelig gal, men han var rettskaffen. Sandemors var ikke rettskaffen engang. Og hva var Hitler? Hitler gjorde det som passet ham. Men Hitler hadde jo logikk på en måte som de andre savnet, på grunn av at de måtte bøte litt på logikken for å forfekte menneskelighet. Men Hitlers mening er blitt stående som den evige mening. For i og med Hitler kulminerte denne bevegelsen. Ingen nådde så høyt som Hitler av oss. Ingen fikk de innsikter, ingen hadde så høye erkjennelser som Hitler. Adolf Hitler vil være det nærmeste mennesket kommer Gud, sannsynligvis. Jeg håper å si alltid, det vet man jo ikke, men så langt mennesket kan se og forestille seg fremover, ja. Og han Adolf, hans mening var den samme som Jesus. Sørg for at livet overlevde, eliminere dødens barn, de som forvekter død, sykdom, smerter. Og sørg for at naturen blir helet, at naturen blir frisk og hel. Alle levende vesener har det godt, og menneskene har varig liv og varig lykke. Nå legger jeg disse videoene, tre videoene og spiller det nå. Nå legger jeg disse tre videoene jeg har spillet inn ut på nettet, så tar jeg en pause og spiller jeg noen til. Hvis det kunne interessere noen. Jeg har lagt merke til forresten i den senere tid at det dukker opp svært mange grenseløst vakre kvinner i mitt liv i forhold til hvor mange man skulle tenke seg fantes rundt her. Men de tiltrekkes vel. Først kvinnene, og så kommer de andre mennene. Jeg har av og til tenkt at kanskje hele det gode arvestoffet nå i dag er samlet i Norge. Man kan se, Norge er jo det høyeste. Veien mot nord er noe høyere. Veien mot nord er veien mot himmelen. Veien opp. Norge betyr jo veien mot nord på omtrent alle språk. Norvegen, Norge. Norvegia.
Ok, stay involved.